Klovens nese symboliserer glede og sorg, og anarki, undring og drømmer. Nesen blitt alt for stor, og det vanskelig å bevege seg fremover. Kanskje noen av dere som i salen kan hjelpe til. Performansen fortsetter i form av lyd og klovneinstallasjon. Og det også en klovnekonferanse i gjestegalleriet i morgen ettermiddag, for alle sammen invitert. Nå overlater jeg podiet til klovnen. Thank you.